Jeg heter Hanne Holsted. Nå er vi på Høyenhall i Oslo i besøk i hagen min. Her bor jeg sammen med min mann Rune og datter på 10, Meline. Vi hadde en mål tomt i Oslo, og uten noe som helst, bare en bratt skråning. Vi trodde vel egentlig ikke at vi skulle klare oss å lage noe hage ut av det, men vi så hadde et ønske da, om også å få en uteplass som det startet med. Vi hadde jo ikke noe grønne fingre når vi startet, så det har vært en høy læringskurve for både meg og mannen min, som har blitt vår store hobby i hverdagen. Og det å klare oss å skape nye zoner, det er kanskje det vi har vært mest opptatt av når vi skal bygge hagen, for vi har en skråna tomt, så det faller seg ganske naturlig å bygge ulike zoner og miljøer i hagen vår. Så det er vel kanskje sånn hagen startet med bassenget, og så har vi bygd miljøet og zonene rundt bassengområdet. Det som er veldig gøy med uterom og interiør er det å skal få det samme, ta det du har inne med deg ut. Inne så jobber man med begrensninger med rommets størrelse og høyde, takhøyder og sånn. Uterommet er jo et fantastisk gøy å jobbe med det å lage zoner. For du kan lage miljøer på en helt annen måte og ramme inn med planter og grønt. Som jeg synes er veldig gøy da, for at jeg er liksom forkjempet på at hagen skal brukes mer enn 3 måneder i løpet av et år. Selv om vi bor i Norge, så kan hagen fint brukes gjennom hele året til ulike anledninger, hvis man tenker litt på hvordan man bygger den opp. Det er nok en minimalistisk stil, fordi jeg bruker ikke mye blomster. Jeg bruker mye bladverk, strukturer, farger, som på en måte skal skape et hagemiljø. En mix da, av eksotiske ting som skal flyttes inn, og stauder som kommer igjen. Mye busker, trær, prydbusker som kan se eksotiske ut, men fint klarer seg i nordisk klima. Det er ingenting som kan være feil, da. Men det viktigste er hva er det du liker inne? Og tenke det samme ute. Det er ingenting som er inne som du ikke kan dra med deg ut hvis du tenker farger. Så når du tenker planter, eller hvis du har mye grønne planter inne, ta det samme med deg ut i ting som tåler å stå ute. Du kan ha mye busker og trær i krukker. Du trenger ikke ha så stor plass for å lage den der zonen. Det er vel det som hele tiden er nøkkelen, da. Å få den der innramming av zonen som skaper et rom i uterommet. Og så skal man tenke ute alltid mye større enn inne. Inne skal du ha en liten blomsterpotte, ute så må den være stor, fordi at du har så mye space rundt deg i forhold til høyder. Jeg er jo sånn lathagemenneske, så jeg bruker jo mye sten, vedlikeholdsfri materialer, mye rullestein for å slippe vannet, sånn at det holder på fuktigheten. Så det er også sånne tips at det trenger ikke å være så vanskelig. Du får ikke gjort noe feil. Helt første jeg ville begynt med er å finne ut hvordan er det sola beveger seg på min tomt eller min uteplass. Hvor har jeg kveldsol, morgensol, har jeg sol? Så å bygge uteplassen utifra hva behovet ditt er og solforhold. Det er jo liksom punkt 1, og hvis du starter med en helt flat plass, tenk allerede med en gang hvordan skal jeg kunne klare å få denne plassen i noen forskjellige nivåer for å lage noe dybde. Hvis jeg skal si på det eksotiske, så er jeg veldig glad i agaver. De krever veldig lite, ser fantastiske ut og kan stå ute veldig mye lenger enn det folk tror. Vi har de ute fra mars til ut oktober. Når det gjelder busker og trær, jeg er veldig glad i Twisty Baby, som er en veldig morsomt bladverk. Ellers så bruker vi mye bambusk her da. Det også ser jo eksotisk ut, er vintergrønt, skaper den der grønne rammen på hagen gjennom. Ellers så er jo også, jeg må jo nevne hosta, som du får i utallige varianter, og som har dette bladverket med masse forskjellige farger, som vi også har masse av. Det aller beste med uterommet er den roen det skaper. Hvis man skal si ett element som ikke er materialistisk, men det er bare noe med å ha et uterom med grønt og organiske ting rundt seg, som skaper en eller annen sånn herlig ro.